poenget med Se Vest-filmen er å vise litt kjørere som ikke har blitt oppdaget i det norske skimiljøet enda. Plutselig så sprekker himmel, og det kommer det episke lyset. Vi var en god gjeng som pushet hverandre til å gjøre nye triks. Og bare kjøre skikkelig dyp hudder i trærne. Absolutt, det er de beste dagene av helsen. Bare følelsen av å stå der midt på natten, alene i ski, det er ikke mye som slår. Det er alltid gøy der. Det er alltid et eller annet å gjøre der. Klart, ja, det gjorde alt for at den skjuten der skulle bli bra. Congratulations on the mess you made of things. I'm trying to reconstruct the air and all that brings. And oxidation is the compromise you own. But this is beginning to feel like the dark wants a bone. Vi hadde egentlig ikke så store forhåpninger for vinteren i Bergen der, men når snøen først kom, så var den kommet for å bli. I nesten to måneder lå det over en halv meter snø i Bergen, og det gjorde at ting vi aldri har sett på som en mulighet før, ble noe vi stakk ut og hittet med en gang. I Hemsedal og over natten så snødde det masse tåpiller. Hoppskytten på Gikafjellet var dritfett, sykt fett gjeng. I slutten av sesongen når skisentrene stenger, så reiser vi på Folkefonna og skytter BC. Påsken, Geikedal og smuligheten til byen, akkurat det oppe vi ville. En solfyllt dag på Gjælo, det er liksom... I dag er det nightshooter, og det kommer ut. Forhold til kjørt en tynn syk. Forhold til forhold, så gikk det veldig bra. Vi bor jo på Vestlandet, så hva kan vi forvente?